ACER truer nå Norge med å implementere energipakke 4 og starte å bygge nye utenlandskabler. Ellers så kommer det til å få konsekvenser for lille Norge. I går var jeg på et møte vedrørende at de må ha en ny strømlinje ut til Kollsnes via Mongstad. Dette var under dekke av at de måtte opprettholde skråstrek skape nye arbeidsplasser på Mongstad blant annet. Samtidig så viste de en graf, det var BKK som gjorde, om at oljeproduksjonen kommer til å minke med nesten 50% frem til, eller innen 2035. Denne nye linjen kommer til å bli ferdig i 2032-33, og samtidig så behovet for elektrifisering av plattformer kommer til å gå ned. Og det stemmer jo godt med min mistanke om at da i 2035, så kommer vi til å si at nei, nå har vi så mye overskuddskraft i området her, at vi kan legge en strømkabel over til Skottland, for eksempel. Uansett hva som skjer i energimarkedet, det må dere huske på. Alt som skjer i energimarkedet vil gå utover prisen på strøm eller nettleie, eller selvfølgelig begge deler, strøm og nettleie. Hvor tid skal vi begynne å ta ansvar for å holde i livet våre egne bedrifter og husholdninger? Hvis jeg hadde vært energiminister, jeg har sagt dette før, så er det første jeg hadde gjort, første dagen på jobb, det jeg hadde utløst EØS-avtalens 112 og 113. Det kan du bare google og se hva som står der. Og hvis det er enig med meg, så skriv det gjerne ja i kommentarfeltet. Takk.